Hei, det Tom på Farmen tankefeltterapi. På den videoen her hadde jeg tenkt å snakke litt om følelser og følelsesregulering. Hvordan vonde følelser oppstår, og hvordan det mulig å regulere de på et senere tidspunkt. Da har jeg en liten plansje her, hvor jeg skal vise litt om hvordan da det litt lettere å forstå forklaringen. Hvis vi tenker oss en linje I bunn her, som vår livslinje, fra vi ble født og opp gjennom videre I livet, så har vi en stigende linje som vi kaller for følelsens styrke, eller SUD, som vi kaller det innenfor TFT. Det står for, det engelsk og står for Subjective Unit of Distress. Altså med andre ord, hvordan vi rent subjektivt opplever styrken på en følelse. Det det kun en selv som kan si noe om. Ingen andre som vet hvor sterkt du reagerer på en følelse og hvor vondt det gjør for deg. Dette nemlig helt subjektivt. Hvis vi tenker oss at 10 det sterkeste på skalaen, og 0 da kjenner vi ingenting. Hvis vi så tenker oss at vi tidlig I livet opplever en hendelse som skaper vond følelse I form av frykt eller angst, for eksempel. Det jo veldig vanlig at små barn blir engstelige, da de ikke har noen utviklet fornuft eller bevissthet til å forstå hva det som skjer. Og spesielt da hvis mor ikke til stede akkurat I øyeblikket, så kan følelsen stige ganske høyt. Det nemlig sånn at vi ikke født med evnen til å regulere egne følelser. Så derfor trenger vi hjelp når et barn fryktelig lei seg eller andre ting, veldig sulten eller har det fælt på forskjellige måter, trenger de hjelp av en omsorgsperson som kan regulere de følelsene ned. Dette her skjer jo stadig vekk I løpet av et barns tidlige leveår. Og de fleste følelsene blir jo da regulert på en normal måte. Men, og det som skjer da at følelsen da blir lagret I kroppen for videre gjennom livet på det nivå som den regulert ned til. Vår underbevissthet har den egenskapen at den husker alle disse vonde følelsene som vi opplever og har som oppgave å passe på senere I livet hvis de samme hendelsene gjentar seg eller noe som minner om det som skjedde vil den ved hjelp av stressresponsen forsøke å hindre oss å gå inn I en tilsvarende situasjon, nemlig å få oss bort, enten at vi skal bekjempe problemet eller flykte fra det. Hvis følelsen regulert ned til et normalt nivå som her, så vil den ved reaktivering stige opp til maksimum det den regulert ned til. Da har nemlig ikke vi noe minne om at dette noe forferdelig vond følelse. Derimot, det som skjer hvis følelsen ikke blir regulert, det kan være mange årsaker til det, at ikke det noen omsorgspersoner til stede I øyeblikket, eller de ikke kompetente, eller på andre måter forhindret fra å hjelpe barn å regulere den vonde følelsen, så vil denne lagre seg I kroppen på
et mye sterkere nivå, og underbevisstheten vil da huske igjen denne følelsen på et senere tidspunkt som noe fryktelig vondt og fælt. Og ved reaktivering på et senere tidspunkt så vil dette kunne stige opp til ganske store høyder på sudskala. Det det som skjer når gamle, vonde traumer eller følelser blir trigget, så stiger det fordi den har et potensiale på å nå ganske høyt opp på skalaen. Og dersom disse hendelsene ganske sterke, så kaller vi ofte det for et traume. Nå kan det ofte være irrasjonelle følelser, siden det lille barnet ikke har den nødvendige fornuften eller forstand til å vurdere hva som reelle og ureelle farer, så kan det like gjerne være en ureell eller en irrasjonell følelse som barnet hadde, men så lenge den ikke blir regulert, så lagrer den seg. Og det forklaringen på at vi senere i livet godt kan merke vonde følelser i forbindelse med hendelser og situasjoner som vi vet i vår bevissthet og i vår fornuft at det ikke farlig, men det skaper allikevel den vonde følelsen som ikke kommer fra fornuften, men fra følelsene, fra underbevisstheten. Det vi da gjør, vi som jobber med følelsesregulering, og spesielt ved hjelp av tankefeltterapi og lignende tappingmetoder innenfor energipsykologi, så forsøker vi å hjelpe da klienten på et eller annet senere tidspunkt å finne tilbake til hva en slik hendelse kan bestå i. Hva kunne det være som gjør at du får disse reaksjoner. Det ikke alltid vedkommende vet det selv en gang, men gjennom samtaler og gjennom å gå inn i følelsene, så kan det være at vi finner tilbake til de rette minnene, og det vi gjør å aktivere, altså reaktivere følelsen, for så lenge vi begynner å tenke på det vonde og fæle som skjedde, så tror vår underbevissthet at nå skjer det igjen, nå de ferd med å gjenta seg. Underbevisstheten nemlig ikke spesielt smart, så den løser da ut stressresponsen og de vonde følelsene ganske umiddelbart. Siden da underbevisstheten ikke har noe tidsperspektiv, så vil den huske igjen følelsen som om det skulle ha skjedd i går. Om det 20, 30, 40 år tilbake i tid, spiller ingen rolle, for underbevisstheten glemmer aldri vonde følelser. Og det betyr at den jobben som da skulle vært gjort på et tidligere tidspunkt, den det fortsatt ikke for sent å gjøre i dag, nemlig å regulere den vonde følelsen ned, som vi da gjør ved hjelp av tapping, enten det være seg TFT eller EFT, eller andre metoder for å regulere følelsen ned. Hvis denne for eksempel da kommer ned på, la oss si den nede på 2, så vil den lagre seg i kroppen for senere på dette nivå, mens den kanskje gjennom hele livet har vært på en mye høyere nivå, blir det nå regulert ned og lagres på et lavere nivå. Når den da senere blir aktivert, så vil den ikke stige opp igjen til det den var på, men til det som den regulert ned til. Dette i korte trekk hvordan vi regulerer følelser ved hjelp av TFT. Dette jo en veldig enkel skjematisk fremstilling og kan ofte fungere så enkelt i forbindelse med en enkeltstående hendelse eller traume.
mens komplekse traumer og mer sammensatte problemer gjennom barndom og oppvekst selvfølgelig noe mer komplisert å regulere. Dette her var en forklaring på en enkel måte hvordan følelsesregulering kan skje med hjelp av energipsykologi. Takk for at du følte med.